Jeg blir minnet om et kapittel i Bibelen. Jeg kjenner å lese hele kapitlet, men skal gjøre det. I min Bibel så står det forberedelse. Det kom en mann, etter en sterk mann, som skulle overta. Vi som er her i Ballagen, vi skal overta. Etter de som har vært før. Etter de som har vært sterk. Kanskje ikke så sterk som vi trodde. Rose som var så sterk. Han gikk inn for Gud. Men vi er kommet, og det ble veldig alvorlig med det der, plutselig at vi forberedes til å føre arbeid videre. Og jeg skal lese hos Leon Josva. Og jeg vil gjerne at dere gjør det. Kanskje for dem, vi gjør det. Jeg gjør det til nett. Og dere gjør det til dere. Da Herrens tjener Moses var død, sa Herren til Josva, min sønn, Moses tjener. Moses, min tjener, er død. Gjør dere nå klar til å gå over Jordan, du og hele ditt folk, dette folk. Inn i det landet hvor jeg vil gi Israels barn. Hvert sted dere setter foten på, gir jeg dere. Slik jeg sa til Moses. Fra ørken og Libanon helt til den store elven, til elven Frakt, over hele Hetittenes land, og helt til det store havet i vest, skal deres land nå. Tenk dere dimensjonene vi har. Ingen skal kunne stå seg mot deg, alle dine livsdager. Liksom jeg var med Moses, vil jeg være med deg. Jeg vil ikke slippe deg, og ikke forlate deg. Vær frimodig og sterk, for du, i så sett her, skal skifte ut til arv blant dette folket, det land som gir med edre har lovet deres fedre å gi dem. Var du bare riktig frimodig og sterk, og legger vind på å gjøre etter hele denne lov som Moses min tjener lærte deg. Vik ikke fra den, hverken til høyre eller til venstre, så du kan gå klokt frem i alt du tar deg for deg. Denne lovens bok skal ikke vike fra din munn. Du skal grunne på den dag og natt, så du akter vel på å gjøre etter alt det som står skrevet i deg. Da skal du ha lykke på dine veier, og da skal du gå klokt frem. Har jeg ikke bevalt deg, vær modig og sterk. Frykt ikke og vær ikke redd. Og Herren din Gud er med deg i alt du tar deg for deg. Josva gikk da, ga da folkets tilsynet deres befaling. Gå gjennom leiren og si til folket, gjør i stand reisekost. For om tre dager skal dere gå over Jordan her, for å gå og innta det landet som Herren deres Gud har gitt dere til eiendom. Og da svarte Josva, jeg hopper litt. Da svarte de Josva og sa, alt det du har befalt oss, vil vi gjøre. Og hvor du sender oss, vil vi gå. Liksom vi adlød Moses i alle tid, slik vil vi også adlyde deg. Måtte bare Herren din Gud være med deg, liksom han var med Moses. Vær den som setter seg imot din befaling og ikke adlyder ditt. Dine ord i alt det du befaler ham, han skal dø. Vær bare frimodig og sterk. Jesus, du har kalt oss ut til å stå som søyre, til å stå som en Josva, der vi kommer fra, der vi bor. Vi skal ikke fære andre steder, men vi skal hjem og være en Josva. Vi skal hjem og føre arven videre som våre forfedre, som Moses vana og begynte på. Jesus, jeg takker deg for du har lovt å være med hvis vi følger ditt ord, hvis vi følger din Bibel, hvis vi følger dine forskrifter, hvis vi gjør alt og ett som du har sagt, som du har skrevet ned i din bok i Bibelen. Takker deg, Jesus, for du har sagt, vær frimodig og sterk. Du ser det flere ganger, vær bare riktig frimodig og sterk. Vi skal oppleve det, at det som er talt, at landet som er gitt ved ed,
Det vannet som er gitt til Herren, det skal inntas igjen i Jesu navn. Amen. Møtet som vi har i dag her, det litt annerledes enn de faste møtene vi har. Der folk, som vi sagt tidligere, kan komme og fortelle hva man opplever etter helga. Og så kan vi få lov til å bare være med og si ja og amen. Gjennom det som vi har fått lov til å oppleve gjennom denne helgen. Og vært med hverandre. Og vi har hatt noen fantastiske, flotte møter. Og det sier vi jo hver gang. Når vi kommer til denne søndagen her, så er vi så forundret over det Gud har gjort på de møtene som vi da har hatt. Og han skuffer ikke. Og lista den blir jo lagt høyere og høyere og høyere. Altså, det er utrolig hva vi får lov til å oppleve her på Elim. Og at han Egil og jeg får lov til å stå her og ta imot dere som sitter her i dag. Ja. Og få lov til å være sammen med dere. Og få lov til å oppleve alt det vi har fått lov til å oppleve av det Herren har gitt. Det er spesielt å være her. Det var vel bare så vidt jeg kom til å reise. Som sønnen min sa, at dette har vært for et år siden, og snakket om å reise hit, da hadde han tenkt seg om et år, og så hadde han sagt nei. Men det gjorde jeg ikke. Jeg sa til Solfrid at jeg skal trenge med over oss, og så gikk det en uke, og så var jeg bestemt hva skulle jeg hit. Og det er sånn at Gud tar oss skritt for skritt fremover. Og det henger litt igjen med meg. Jeg har liksom vært litt sånn å kjøre bil med handbrekket på. Og det har vi jobbet litt med i bønn ellers hjemme på Sørland også. Det er Sør-Norge da. Det er ikke Sørland i den forstand. Det er Buskerud, det er jo midt i Sør-Norge. Men så ble det at jeg ble med hit. Det angrer jeg ikke på. Jeg har fått noe her, og jeg har kommet et skritt videre. Blant annet hvis det gjelder å legge hendene på folk og be for folk og sånn, så har jeg jo vært veldig flink til å snike meg unna. Det er jo ikke noe nytt for meg. Også det kom jeg hit så på fredag. Da var det godt å sitte her under forkynnelse. Men så hadde jeg en litt sånn frykt da. Tenk om jeg har reist til Jeves, tenk om jeg ikke får med meg noen ting. At reise er bortkastet. Jeg er litt sånn, ja. Men nå er det ikke det. For da altså, både på fredag og i går formiddag, og satt jeg ned der, og da Solfrid forkynte ordet, så ble det peppret. Dere som er her nordfra, i hvert fall merker hardt vindvær, ikke sant? Hvis det regner hardt vindvær, du kjenner jeg pisser, det slår imot. Det, sånn hadde jeg det, jeg ble bløtt av. Jeg var ikke moden på fredag for det som skjedde i går. Jeg måtte bløse opp først. Og så fikk jeg bare ligge og ta imot, ikke sant? Jeg vet ikke hva Gud gjorde. For at han satte meg så utenfor, det som skjedde egentlig, at jeg vet bare at han gjorde noe, at han tok noe. Som ikke jeg skal ha, bort der i hvert fall. Men jeg vet hva det er. Det var bare sist onsdag, så tok han noe som ikke vet hva er for noe som fjernet. Men det måtte jeg vekk før jeg skulle hit, og det passet bra til å skjedde da. Gud er glad. Han vet hva han skal gjøre.
Og så hørte vi et herlig vitnesbyrd i går. Det var helt underbart å høre på. Så snakket vi litt sammen i går, Hege og jeg. Det ble litt av en kjent, det synes jeg var veldig godt. Hun har fått en gave til å kunne legge hendene på folk og be for folk. Kanskje spesielt med tanke på sykdom. Så skal vi teste litt da, så i dag så la vi hendene på meg. Jeg kjente bare varmen, den osa inn. Og sånn skal jeg være. Og så fikk jeg en hint ifra Gud hva jeg skulle gjøre etterpå. Det hadde ikke gjort hvis det hadde vært for noen dager siden var det faktisk. Jeg gikk opp, og så salva jeg hennes henne til tjeneste. Takk, Jesus. Så jeg kom en lenge. Og det har vært så bra, så for å si det litt praktiske her sånn, at måten vi har tatt vare på, vi som har kommet mange fra, setter veldig pris på det. Det er så bra. Og Gud bruker dere. Så det blir sånn, det som vi håper da, at det skal bli sånne barnehagetilstander nede i Øvreike kommune også. Det er jo. Vi trenger det. Det nærmer seg litt på Salomon i Åksund. Det begynner å vise litt tendenser. Og kanskje blir det sånn at vi samler folk mange ganger fra dit også, for å være i Guds nærhet og dele alt sånt som vi gjør her. Bare si det ut. Si det ut. Ta det ut, så blir det sånn. Ja. Ja, men da skal det bli sånn, da. Ja! Jeg kom med et budskap på en sånn bønnekaffe jeg var på, hvor det ble sagt at Gud har Hokksund på sitt hjerte. Og det er der denne menigheten Salom ligger. Så det skal bli ordentlig å se hva Gud gjør der. Men når dere får høre at ting skjer der, da vet dere at det er noe dere har vært med på. Ja. For å forberede oss. Dere går herlig, så er den. Og det er jeg glad for at dere gjør. Det er herlig å være her. Og herlig er legen, ikke sant? Jeg vet ikke om jeg sa det til deg, Heidi, men hva er myrralje jeg sa det med? De tre vise menn kom med røkelse, gull og myrra. Og myrra, det var legen hjemme. Det var det vi delte med den nå, tror jeg. Men Stian, det kanskje blir noe mer etterpå, det vet jeg. Ja, det er bra. Ja, vi har en mektig Gud. Det har jeg så fått opplevd i denne helgen her. Vi var jo på Sokna, de bruker jo være der. Og det hørte vi om de helgen. Vi svarer ikke ja akkurat da, men så gikk han Odd, vi gikk hjem og så satt vi der, og så sier han Odd at Elin, tror du ikke vi pakket, og så ferdig på denne helgen her? Og det gjorde vi. Så jeg vil si at det har vi aldri angret et sekund på. Jeg heter Elin Johanne Storvik, og jeg er opprinnelig fra Sigurdfjord. Men så bodde vi 21 år i Trøndelag. Og så ble det sånn at han Odd han ble sånn til helsa, og er ikke så sterk helse der, så vi måtte selge huset der nede, for vi greide ikke med det. Og så sier han Odd at da blir det vel sørover da? Nei, sier han Odd. Tror du ikke at det blir nordover? Jeg var lite stemt for akkurat det der om at vi skulle nordover. Men så var vi over saken, og vi bestemte at vi skulle fære nordover. Og jeg sier at jeg har ikke angret en dag på at vi får nordover. For det som vi er kommet inn i nå, ja vel, det var sagt i stad, det er ikke slutt ennå i dag. Og det vet vi, det er ikke slutt. Det
blir aldri slutt. For Guds hellighet og Guds omsorg, den tar aldri slutt. Men jeg vil si at jeg har aldri vært så herren bestandig. Jeg var til den som kom i menighet, og sånn skulle det være, og sånn skulle det være, og du skulle ikke ut for de rammene der. Og jeg tenkte på første møte, og da så jeg tenkte, å, gode Gud, hvordan skal det være? Og jeg sto i stolrekka og tenkte, nei, jeg går ikke fram. Jeg går ikke fram, jeg står her. Men så skjønner du, så var det en som kom til meg og så sier hun, nå går vi fram. Og jeg tenkte meg og skjønner at jeg har vært, det er ikke alle som har fått meg fram, for jeg har frykt for å gå fram. Jeg tenkte meg, jeg kom på et møte, jeg står i stolrada, og jeg sitter, og der sitter jeg. Jeg går ikke fram. Men så skjønner du, så er det noe å si til Guds ånd. Ja. Og når den begynte å være i aktivitet, da greide jeg ikke å gjøre litt mer. Da sa både jeg og Nod, ramme for å være ramme. Men livet i Gud er mer som så. Og jeg skal komme til hva jeg har opplevd denne helgen. Ja, men når jeg sier venner, da vet jeg ikke hvor jeg skal begynne. Og jeg vet ikke hva jeg skal slutte henne, men en plass må jeg begynne. I går jeg kom til møte, så jeg er plaget med hjertet. Og så hadde jeg vondt for hjertet i går. Og om morgenen jeg stod opp, så stod jeg opp med et hjerteflimmer. Og jeg tenkte med meg selv, ja, det begynner ikke noe møte i dag. Nei, så tenkte jeg, nei, i dag, da holder du senga. Nei, i dag går det ikke noe. Men skjønner du, så har jeg jo en mann, og har satt der. Ja, men det er ikke å tro for et godt møte det blir. Ja. Det er ikke å tro at det der er det du møst en hel masse. Så tenkte jeg meg selv, ja, hjerte, vær hjerte, tenkte jeg. Og så gikk jeg opp på møtet, og så sto jeg fremme her. Så tenkte jeg, ja, ja. Og best av det så kjente jeg Guds ånd på. Og ja, Gud, han gjorde med meg noe der og da. Da jeg gikk ut av det møtet, ikke kjente jeg noe til hjerteflimmer. Ikke kjente jeg til noe at jeg hadde vondt over brøstet. Det er bare Gud som kan gjøre. Det står i Guds ord at han er legenes lege, kongenes konge og herrenes herre. Og han er den største leger blant andre leger. Jeg har vært hos mye leger som har sagt at ja, det der blir du ikke bra ut av, det der blir du ikke bra ut av. Men jeg har gått til legesenteret som har sagt at jeg er tull og tøv. Jeg vet at jeg tror på en mektig Gud. Halleluja. Så det er det vi tror på. Og det står i Jesajas, det 53. kapitlet. Og vi vet jo at, og så står det jo, ifra vers 5. Men han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi får alle som får, vi vendte oss hver til sin vei, men Herren lot den skyld som lå på ham, ramme ham. Men han ble mishandlet, og han ble plaget, men har oppnått ikke sin munn. Lik et lam som han føres bort for å slaktes, og lik et får som tier når det klipper dem. Han opplot ikke sin munn. Men det var Jesus. Han tidde stilt av. Men hvor tror du hvor mange ganger vi har hørt det i en vekk at vi skal være skjektige hva vår munn sier. Det var for en stund siden her, så
gikk jeg og nå på Sortland, og så kom det en bort til meg og sier at Elin, tror du på alt det som står i Guds ord? Ja, det tror jeg på. Jeg har ikke trodd på det som ikke står der i dag. Jeg tror på alt det som står i Guds ord. Ja, men de snakker jo om det der om at Jesus er den største legen blant alle leger. Ja, det stemmer også, for det har alltid vært som, mer som en gang. Ja, men jeg vil jo si at de vanlige legerne vi har, de er de beste legerne. Så tenkte jeg, Elin, hva svarer du på det? Ja, men så sier jeg, legerne her nede, det må vi jo ha. Det er godt å ha leger, det er godt å komme noen plasser når vi blir syke, komme noen plasser når vi har vondt. Men så tenkte jeg, men for meg, i stille sin, så er Jesus den største legen. For her står det, han ble såret for vår overtredelse, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi forlegnet. Så jeg sier at det er ikke slutt. Jeg satt og Solfrid, vi skjelles her når vi får hjem. Men vi skjelles ikke for alltid. Vi har noe godt å se frem til når hun kommer til Sokna. Så jeg sier at som Odd sa i går da, før vi sovner, så sier han opp til meg at ja, Elin, nå har vi rustninga. Nå er det bare å ikke ha sokler. Det er derfor vi har sett på banen, venner. Det er for å ikke ha sokler. Vi skal ikke være redd for det vi skal tro på. Vi skal ikke stå på plattformen og tenke hva det ene sier og hva det andre sier. Jeg har tenkt å si at det gjør meg ikke noe. For det som hjertet. Jeg vil si at jeg angrer ikke en eneste minutt at jeg er kommet inn i det her arbeidet her. Jeg må bare si at jeg skulet litt på det første gangen jeg gjorde det. Og tenkte jeg meg selv at når jeg får hjem at nei, ikke enig i det her, det blir ikke du noe å ha noe å ta. Vær som de stille i landet, du. Men det gikk første helga, hun var ikke ferdig gått, for jeg var ikke enig av de stille i landet. For den som Gud utvalgte seg, jeg vil si, jeg sier, vi er farlige. Vi er farlige når vi kommer tilbake til Sverige. Vi snakket om inn i går. Ja. Det blir fyr og flamme. Kappa hans, som den rosatte kvinnen, bare for å gjøre denne kanten av din kappa, så blir jeg ned. Og de føttene, de har vært, han har vært hele verden sin skyld, skam. Han har vært alt mitt. Jesus, jeg må prise deg.
så er det et bønnerop også i meg for både den kommunen og for nordmenn. Så jeg ønsker virkelig at vi er med og bare synge ut de sånne bønnesangene som jeg hiver på her etter hvert. Kommer dette rike? Thank you.